Hele familien drikker. Hele. Drikker. Hva? Gløgg. Jeg gir henne en Jeg gir henne en julegave. De gamle lekene. De gamle lekene er vakre. Hvor mange butikk? Hvor mange butikker er det på kjøpesenteret? Vi spiser pinnekjøtt. Pinnekjøtt. Pinne og drikker. Gløgg. Moren hans kommer. Moren hans kommer hjem fra kjøpesenteret. Vi spiser ribbe. Spiser ribbe. Drikk gløgg. Dette ønsker vi å. Dette ønsker vi å gjøre noe med. Hva ønsker hun seg? Hva ønsker seg til jul? Jeg kommer hjem til. Kommer til jul. Hjem. Vi kan spille. Kan spille kort. Drikke. Drikk champagne. Forhånd. Foreldrene mine. Foreldrene. Foreldre mine vil ha julebord. Introducing the Duolingo family.